Hei, velkommen til Bressemiddel Akeras. Som du skjønner, så er det litt teit å holde sverdet sånn, ikke sant? Men det handler om vikinger. Jep. Blood Rage! Hello! Velkommen til Midgard. Midgard er på vei i Ragnarok, og det betyr at verden kommer til å gå under, sånn som vi kjenner den. Og derfor må alle vikingene som er nå, de må rett og slett krige og vise at de er verdifulle nok til å havne i Valhall. Å, her ligger forresten Valhall. Så spillet her, det handler om å bekjempe områder rundt i Midgard, og også Yggdrasil her. Så bare slåss om områdene, skaffe deg poeng og bli sterkere, mens du dør og får ære. Og det er det som er spillet også. Du ser her, fantastiske figurer i spillet til hver forskjellig fraksjon. Og det er fire fraksjoner som kan spille i spillet. Så, avhengig av hvor mange spiller du er, så legger du ut sånne her brikker som viser områder som er utilgjengelige, og det er helt tilfeldig. Men til tross at spillet handler om å ha kontroll på områdene, så er det veldig kjapt å ha kamp. Når du skal ha kamp, så setter du inn folk der du vil angripe, og så kan du sette inn forsterkninger, og så spiller du kort, ferdig. En runde. Så er det videre til noe annet enn kamp igjen. Eller kanskje ny kamp. Men det er veldig mye kamp i spillet, og derfor er det veldig kjekt at kampen er fort unnagjort. Og ingen terning. Hver spiller blir med en sånn brett som dette her, som representerer hvem du er. Alle brettene er identiske med unntak av grafikken. Men det vil være veldig stor forskjell på disse brettene etter hvert, fordi du vil oppgradere hvert brett individuelt utifra kort som trekkes. Men på brettet så ser du da hvor mange handlingspoeng du har, eller rage som heter å spille. Du ser hvor mye rage du får hver runde, du ser hvor mange poeng du får av å vinne en krig hver runde, eller hver gang du kriger, og du ser hvor mange figurer du kan ha på brettet til enhver tid. Spillet spilles over 10 tidsaldre, og du ser her på brettet her, så viser du alle 3 tidsaldrene, og det viser også hva du skal gjøre hver tidsalder. Og hver runde begynner med å dele ut de kortene her, til alle spillene som er. Det er ikke alle kort som er i bruk til hver tid, det kommer helt an på antall spill og sånt nå. Men jeg får da kort, og skal bare velge ett av disse kortene og beholde, og så sender resten videre. Og det gjør alle andre spillene også, så jeg får da en ny kort fra min spiller til høyre, og så velger jeg et nytt kort derfra, og sender videre. Og dette gjør jeg til alle har fått like mange kort. Og så, på den måten der, så har du på en måte fjernet denne flaksfaktoren ved å bare dele ut kort tilfeldig og starte der og da. Så det er veldig fint å kunne starte med det, og du kan også ha du har litt oversikt på hva slags kort som finnes der ute, og du vet på en måte hvilke kort du sender videre til neste mann. Så du har litt kontroll på hva du tillater neste mann å få opp av kombinasjoner her. Så det er også en veldig fin ting med spillet da. Så det liker jeg. Det er ofte spill, så deler du bare ut kort tilfeldig, og så er det du har å begynne med. Og ja, selvfølgelig ikke alle spill du har muligheten til å drafte med, så er det sikkert ikke kjenne spillet. Men det er veldig greit i spillet her, for du vil veldig fort kjenne, ok, sånn henger det sammen. Da skal vi prøve på det. Det er veldig lett å komme inn i de kortene her. Men hva gjør kortene for noe? Kortene er veldig forskjellige, og her har det 7 kort, så du gjør 7 helt forskjellige ting. Altså det er veldig mye av det er oppgraderinger, og det er en quest eller en battle, men de her 5 kortene her, de er forskjellige. Så, vi kan begynne med for eksempel en leder. Jeg kan oppgradere lederen min til å være noe annet enn det den er. Og da får han en bonus eller egenskap som de andre lederne ikke har. Det er også veldig nyttig. Jeg kan kjøre på med en klan oppgradering. De kan ha opp til 3 av samtidig. Og de gjelder da generelt som slags bonusordninger for min egen fraksjon, som ingen andre spillere også mest sannsynlig ikke har. For det er mange unike kort i disse bunkene her. Så har du skipet mitt, som igjen gjør mitt skip unikt i forhold til de andre spillere. Og så har vi en krigsoppgradering som kan endre hvordan de fungerer. Og alle disse kortene her, de kan endre kostnaden, de kan endre egenskapen, de kan endre mengden av figurene på brettet, hvordan de setter det ut. Altså, veldig mange måter de kan påvirke figurene og sånt de spiller. Og så har du monsteroppgradering. Da kan jeg ta et monster som ingen andre har ifra siden, finne figuren, sette på min farge, som tilfellet her er rødt, men her er blått i eksempelet. Og så har jeg den figuren til min disposisjon da, til å sette ut på kartet. Ellers så har vi da Quest, som er grønne kort. Det er oppdrag som du ønsker å få fullført i løpet av denne tidsalderen her. Og hvis jeg klarer det, så får jeg bonuspoeng. Og ellers så har vi røde kort, som jeg bruker til kamp. Og kamp, det er jo noe vi ofte bruker, og dessverre med kamp, hvis du hamner i kamp, så må du spille et kort, selv om du ikke har kampkort. Og det kommer vi straks tilbake til. Ja, spillet får veldig fokus på brettet, selvfølgelig, for det du skal gjøre, det er å invadere området her. Så, hver spiller har denne saken her, som viser hvor mange handlinger du har tilgjengelig på din tur. Så sier du at du skal sette ut en kriger, så koster det meg 1.
Og da kan jeg sette ut en kriger, en av mine kriger, langs kysten på hele brettet, så lenge det ikke er en sånn Ragnarok-sak der. Så da kan jeg sette inn der, for eksempel. Og du ser, denne plassen her har plass til 1, 2, 3 figurer. Og det er veldig enkelt å se. Her er det 1, 2, 3, 4, 5 figurer. Men den brikken her sier at Ragnarok kommer til å havne her i slutten av runden, som er godt markert også her. Den sier at Gimle kommer til å gå under. Hvis jeg havner helt på null, så får jeg ikke lov til å gjøre mer. Det eneste jeg kan gjøre, det er å svare på andres handlinger, hvis de skal invadere eller slåss. Eller så kan jeg ikke gjøre noen ting. Så du ser her, å spille en quest, eller et oppdrag, det koster ingenting, ifølge her, cost free. Så jeg kan spille et kort ned sånn. Men, så lenge jeg ligger på null, rage, så får jeg ikke lov til det engang, selv om det er gratis. Jeg får ikke lov til å gjøre noe aktivt. Jeg må kun svare på hva andre spillere har. Så hvis jeg klarer å få den opp igjen i løpet av en kamp eller noe, så er jeg inn igjen. Men så lenge den ligger der, så får jeg ikke lov til å gjøre noen ting aktivt. Så man passer på veldig timingen på når du spiller kortene. Som du ser i midten her, Yggdrasil, så er det ingen sånn sirkler som viser hvor mange figurer det er plass til. Det er fordi det er plass til så mange figurer du bare vil i Yggdrasil. Så hvis det ser sånn ut, så er det helt sprøtt. Og ja, disse plastiktakene her, de henger ikke alltid godt på, så bare pass på de. Men, her er det med, og her er skipet mitt, og her er det en blå, og her er de alle de gule da. Så, jeg kan da få blå spiller, jeg kan gå inn der, han invaderer meg. Ok, da blir det kamp. Men før vi går på kamp, så kan vi sjekke ut om vi skal sette inn forsterkninger. Og da går vi rundt bordet. Så hvis gul går inn nå, så er det fullt, og da slåss alle mot alle. Eller hvis blå går inn der, sånn. Da er det blå mot rød. Og du ser her, skipet er ved siden av det området, så skipet er også med å slåss. Så det vi gjør, det er bare å se på styrken på disse topperne. Det er 1 på den, og, en, og 2 på den, så er det 3 mot 2 akkurat nå. Det kan være forskjellig, avhengig av hvilke oppgraderinger og sånt nå, de andre spillerne har på sitt faction-brett. Og så spiller vi et kort hver. Vi må spille et kort, enten vi har kampkort eller ikke. Og da velger vi et kort. 1, 2, 3. Sånn. Ok, jeg har da pluss 2 på min, selv om det står pluss 4 her, så det er antall spillere i spillet. Så da pluss 2, så er det 2, 3, 4, 5 mot 1, 2, og det kortet han spilte. Og den som er høyest vinner. Hvis det er uavgjort, så dør alle. Enkelt rett. Hvis jeg taper, så mister jeg alt. Så uavgjort her, det lønner seg ikke, men det stopper det for fienden. Og alle de som dør, de havner i Valhalla. Reglene i spillet her er kjempeenkle å komme inn i. Det er litt for enkelt nesten. For ting som skjer i spillet, det skjer ved hjelp av disse kortene her, de oppgraderingene du gjør, og de kampkortene du spiller, og hvordan det påvirker ting. Og selvfølgelig, hvilke kort dine motstandere spiller, og hvor langt de har kommet på sine forskjellige oppgraderinger og sånt, og hvordan dere står imot hverandre. Det går jo ikke an til å alliere seg mot hverandre i spillet her, fordi hvis det er flere spillere eller flere fraksjoner i samme område, så slåss alle mot hverandre. Du kan ikke si at det er de to mot en. Så det blir alle mot alle. Og hvis det blir høygodt, ja, så dør alle sammen og havner i Valhalla. Så veldig utilgivelig, men også veldig kjekt å havne i Valhalla. Valhalla kan nemlig være en belønning for noen av disse kortene her. Og har mest mulig figurer i Valhalla, så får du kanskje poeng. Og det er jo også en fin ting å gjøre. I slutten av alderen, så vil alle figurer som er i Valhalla, de kommer tilbake igjen til hver sin eiere, og de kan sette ut på nytt igjen på brettet. Mot ny kostnad selvfølgelig. Og det er så veldig, veldig enkelt spill, men det er samtidig så veldig, veldig vanskelig også å ha kontroll i spillet her, fordi alle har lyst til å gjøre noe på brettet, og det skjer veldig mye, eller det kan skje veldig mye før din tur igjen, for jeg gjør en ting, og så gjør han en ting, og så gjør han en ting, og så gjør han en ting, og så er det meg igjen, men åja, nå er jo alt snudd på hodet her, det er jo ikke sånn det så ut i sted, så nå har jeg endret planen min. Så kanskje jeg må bruke min siste rage, bare for å få komme først et sted, selv om jeg ikke har fått spilt questen min. Det er mange sånn bittesmå valg som må gjøres, men det er også det som er interessant med spillet, for det, selv om alle starter likt, så er det disse kortene her som gjør spillet så dynamisk, og du føler på en måte at du bygger deg opp. Så hver tidsalder spilles helt identisk, med unntak av at du har færre områder å kontrollere over. Ragnarok er også en ting. Jeg sa jo at Valhall og havnet der med krigen sin, det er en bra ting. Jeg sier at alle disse gule her stod sånn i himmelen, og så kommer runden ferdig, alle sier pass, og så kommer rett mot der. Alle disse her, de dør. Men, som belønning for at de stod der i gangen, og så får de poeng for dette her. Og da ryker du opp her på poengskalaen, og så har du plutselig tatt ledelsen allikevel, kanskje. Figurerne får du tilbake igjen, men det koster å sette de ut. Men av og til så er det ikke så dumt heller å sette de ut, for noen er billige. Særlig krigerne er ganske billige generelt sett, det koster en, men du får en gjennom gangen. Så det går litt sånn sent, en der, en der, en der. Det er så
Det er så fin balansert spill, fin justert spill, så du merker veldig fort at det her er godt gjennomtenkt. Blood rage, rage. Jeg skal dø ærefullt og au, au. Det var ikke så ærefullt. Ok, Blood rage handler da om å kontrollere områder, og det er mye slåssing. Så slåssesystemet, når det er mye slåssing, da er det en fordel at slåssing ikke tar så lang tid. Og det kan jeg med glede si at i Blood Rage så gjør det ikke det. Slåssingen er egentlig ganske gøy og veldig kjapt unnagjort, og det er skaden for å tape en kamp er såpass enorm at wow, såpass, ja, ok. Så hvis det er uover, så bare dør alle. Flott, det var akkurat det jeg trengte å vite, liksom. Så det er et ganske kjekt system, hvordan bare vikinger slåss og herjer, og de dør i bøtter og spann, og han havner i Valhall, og du kan få poeng på det. Så poengene. Det er litt spesielt å si her, for du ønsker selvfølgelig å gå opp i hver grad her, på både i Rage, som bare gir deg action points, og poeng du får når du slåss, hvis du slåss, og hvor mange figurer du kan på brett samtidig. Altså, du ønsker å gå opp på disse, for de gir deg jo også poeng hvis du kommer høyt nok på disse gradene, men det er ikke alltid du har sjans til det. Så når du skal prøve å pillage en by, altså plyndre en liten landsby, så er det, vil du egentlig gå inn her og stoppe vedkommende, men hvis ikke du gjør det, så vil du få gradspoeng. Men hvis du gjør det, og han vinner, så får han poeng for å drepe deg i tillegg. Så det er mye sånn å tenke på i spillet. Og det er utrolig vanskelig å forutsi hva som kommer til å skje. Alle drepte jo, altså sender kort videre i begynnelsen av hver runde. Og du har jo litt peiling på hva som finnes av kort her ute, men så må du huske på også hvilke kort du har hatt, og hvilke du har sett videre, og hvem som potensielt kan sitte med det kortet. Så du vet jo at sender du videre til kortet her, så vil du få det de fleste senere. Og noen kort virker mye kraftig enn andre, særlig hvis du spiller det riktig. Sånn som et kort som sier at hvis du tar på en kamp, så får du en rage fra en motstander. Og hvis du går inn for å ta på kamper med en figur eller noe, så får du jo masse folk i Valhall, som også kan være en quest, og så kan du samtidig få stjele handlinger fra en annen spiller. Det er jo, det er så fint hvis du bare gjør det riktig, men hvis du har den og ikke har tenkt å ta på kamper, så er det på en måte ubrukelig igjen. Så alle kortene har hver sin verdi, og klarlenger de er veldig viktig også. Så det har stor fordel å spille før og kjenne til hvordan ting fungerer og hvordan du kan balle på funksjoner opp på hverandre. Du kan virkelig få utgjort veldig mye på lite hvis du har de riktige klanoppgraderingene sammen med de riktige andre oppgraderingene. Så det er veldig mye du kan gjøre her for å virkelig få i gang en sånn snøball som ruller over og bare wow. Men du må passe på for det. Alle de andre motstanderne er også mot det. Og der har du liksom det også. Vi sier at det er en spiller som virkelig går unna, og de andre ønsker lyst til å stoppe deg, så kan ikke de gå på lag mot deg. For hvis alle slåss samtidig, så blir alle mot alle. De kan ikke bestemme at de skal summere sin kamp av de mot din. Nei, du må ha alle mot alle. Så de kan ikke aktivt gå inn på lag sånn sett for å prøve å ta dem. Da må du gå inn individuelt og prøve å stoppe deg på en måte. Men hvis du da vinner igjen, så får du enda mer poeng for dem. Så det er skikkelig, skikkelig vanskelig å vinne i spillet her også, det er det. Altså, du må virkelig ha en plan, og du må prøve å fylle for den planen etter beste evne, og håpe at ting går etter din vei. Og poengene er utrolig varierte også. Av og til kan du få masse poeng, sånn hvis du dør i Ragnarok, så kan du få masse poeng der, hvis du dobler verdien på den, eller hvis du dobler verdien på questene dine, så kan du få 40 poeng, sånn. Og det er utrolig mange måter å score poeng på i spillet her, og det er vanskelig å vite hva de andre spillene planlegger for noe. Av og til kan du se hva de planlegger, men du har ingen sjanse til å stoppe dem, fordi de har allerede fått et forsprang, at det er for sent å gjøre noe med det. Eller du sier at vi må stoppe han, men du ikke gjør det selv, fordi du venter på de andre skal gjøre det, men de ikke tør fordi han er så sterk, og så videre og så videre. Men spillet har veldig mye elementer i seg, og det er vanskelig å vite hva som kommer til å skje, som sagt. Og mye kan skje på din tur, selv med fire spillere, så skjer det jo veldig mye på din tur. Folk flytter frem og tilbake i Udrasil og tilbake til de andre provinserne, og ja, det er mye spenning i spillet. Så spillet har, som sagt, du ser jo det flotte figurer akkurat malt igjennom, men jeg regner med å komme til å gjøre det også, for det spillet er et ganske solidt spill. Det er lett å lære, men du må passe på at du har kontroll på disse her elementene, selv med antall figurer på kartet. Det har jeg glemt en gang. Hadde 6 figurer, hadde bare dått 4, og da sånn, åja, hva gjør vi nå? Så du må være forsiktig med det også. Men du må vite hva du har, og du må vite hva som er lurt, og hvilken rekkefølge du skal gjøre det, om du skal gå ned på Rage og sånne ting, for det er så mange ting du må tenke på, men spillet er såpass enkelt allikevel, og temaet funker veldig godt. Det er slossing, og det er vikinger i Valhall, og Ragnarok på plass, og alt sammen. Så det er et fint spill, det er det. Det er virkelig et fint spill. Og jeg har ingen utvidelse til spillet. Jeg vet ikke om jeg trenger det heller, for det er disse monstrene som finnes. Det er bare sånne ekstra ting du setter inn. De har ikke så stor innflytelse på spillet, føler jeg. Det er litt mer at
Det er hele kortene som styrer spillet i så fall. Så hvis det kommer utvidelse med kort, så er det kanskje litt køyligere enn hvis det kommer bare nye figurer, for de figurene, ja, det er kult med figurer, men ikke så kult. Men ok, Blood Rage, det er en absolutt anbefaling, særlig hvis du liker litt sånn områdekontroll med masse, masse slossing. Dette er et sånn et wargame nesten, altså mye kriging, men det går veldig fort. Så det synes jeg er veldig kjekt, og fire spillere tar litt over en time, så kanskje halvannen time å spille, og det går veldig bra. Med tre spillere så har du det på en time glatt. Ok, Blood Rage, det er absolutt anbefaling, og tusen takk til Gameson som har sponset meg med spillet her. Jeg setter veldig stor pris på Gameson, det sjekker ut, det er veldig fine priser der, og de har vanvittig rask frakt, det er jo det som er det beste der egentlig. Og utvalget øker og øker hele tiden, så bare sjekk det ut det. Også kan du sjekke ut min Patreon-konto, og kan se hvordan du kan påvirke fremtidige spill jeg skal anmelde. Ikke hvordan jeg anmelder, men hvilke spill jeg skal anmelde. Og du kan også støtte meg økonomisk, og du kan støtte meg med å si kommentarer på hva du synes jeg burde fikse på, gjør mindre eller mer eller noen ting, eller bare si tusen takk for anmeldelsen, det liker jeg også veldig godt. Tusen takk til mine gjeldende støtter også. Jeg setter veldig stor pris på dere. Det er det som gjør at jeg har lyst til å gå ut her i kostymer og få rare blikk fra fremmede som ser på meg og gjør sånne ting. Men det er gøy, det er det. Ok, takk for nå. Vi ses.